Hvis du hører godt etter nå, Linn, så skal du høre noe innmari rart. Hør nå. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mine damer og herrer, Stavernrevyen presenterer den norskeste av det norske, Mulla Krekar. Søller i deg, ja, hei, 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 hei. Hei, hei. Hei alle sammen. Ja, nå undrar de nok ofselege, hva det han Krekar vil nå? Undrar de, hva det for noe rart han Krekar har oppe i kuftermet sitt i dag? Jau, det skal jeg si, Erik. Jeg har bestemt meg. Jeg skal være norsk. Jeg skal være fullt og helt norsk. Jau, og får jeg presentere koret mitt? Det Brynjar Meling, advokat. Hei, hei. Og så det kona mi, Tulla Krekar. Hva du her? Jeg sånn dykker, Skrulla Krekar. Ikke bra, ikke bra, ikke bra, ikke bra! Hei, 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 hei. Jeg heter Mulla i 50 år. Nå skal jeg skifte navn til Hansen. Og jeg skal skaffe meg en bondegård. Blir like norsk som Fridtjof Nansen. Og hei, og hå, det får så gå, for jeg tidligere mulla. Men slikt nå vær det bare tulla. Jau, ja, nå undrar de nok ofseleg hva jeg har i skreppa mi. Jau, jeg fann ei spekeskinke. Jau, og så fann jeg et norsk flagg. Åh, ja, hurra for 17. mai! Men jeg kan se de tviler. De tror ikke på meg. De tror jeg terrorist. Men der, folkens, der tek de i miss. Ja, jeg Einar Dyk. Jeg norsk. Og når Mulla Krekar har bestemt seg, så har han bestemt seg. En mulla kan ikke være evig, vet du. Kan aldri være evig. Ja, jeg har andre morosame ting i skreppa mi, ja. Vet ikke hva dette for noe? Det skalpen til Shabana Rehman. Nei. Men vet ikke hva dette for noe, da? Ja, det skalpen til Brynjar Meling. Ja. Jeg vet det har vært mye ståk og ståhei og mye furting etter at Shabana lyfter meg. Og for å si det godt, folk, at jeg har snudd helt om. Brynjar, kom og lyft meg. Jeg vil helst slippe det hvis det... Brynjar, kom og lyft meg. Jeg har det greiene med ryggen, jeg vet du, så det meg. Jeg kan løfte deg, jeg krever. Nei, ikke bra, ikke bra, ikke bra! Hun grisebank! Jeg sa bare til kona mi at det er viktig med dialog mellom kjønna. Jeg heter mulla i 50 år, en slik det lukter ramadana. Nå går det mest i jakke mitt og får, det har jeg lært av Shabana. Og hei og hå, det får så gå, for jeg tidligere mulla. Nå vil jeg heller gå på mulla. Det står en Krekar ute i gare, en mulla.